Her ser du det lengste stående hoppet gjort på norsk jord noensinne. Prøvehopper Børge Bliking for Trønderhopp strakk seg til 220,5 meter i Vikersundbakken i ettermiddag. Men 21-åringen tror han kunne hoppet enda lenger. Litt irritert nå på at jeg ikke stod i toppen enda mer på slutten. Jeg føler jeg kunne hoppet en 5 meter til. Så kan det lett stå på 130 her, sånn tror jeg. Når de bestene kommer og gjør det, får litt lavere fart. Da blir det bra. Tusen takk.